nå havna vi i vatten her. Hvor igjen han da? Såpass, ja, det... Ah, ja. Ser du noe nå, Tom Erik? Skal vi se. Skal vi se. Her er brua mi, ja, vet du. Nå ser jeg, ja. Her er crafting. Så er det en, den som jeg skal ha. Jeg har laget til 18. Den står oppe i ruta der. I ruta der? Ja. Du må flytte den bort i venstre hjørne først, da. Jeg får ikke det til. Nei, da er det sikkert bare en bug, for at du må crafte den først. Jeg gjorde jo det. Men jeg dro ikke den ned dit, før at jeg crafta den. Før du crafta den, ja. Ja. Ja, det var kanskje ikke så lurt det. Nå skal man lage sånne fakler da, som står på bakken, da, tror jeg. Du skal aldri, absolutt aldri, dreg noe fra høyre side og ned på toolbaren. Ja, tydeligvis ikke. Ja, du skal ikke det, for der skal du bare velge hva du skal ha. Ja. For at allting nedover der, det er bare et leksikon. Du river ikke ut og legger det i lommeboka. Nei. Så, prøv å trykke på der igjen, og så prøver du å crafte en gang til da. Selekte en sånn, ja. Du må sikkert ha noe med stein først. Hent noe stein først. Ja, 35. Jeg vil se. Da kan jeg lage meg standing torch, ja. Jeg er jo over 171 i vekt, vet du. Åja. Du måtte spise så mye. Hvor lager jeg torchene da? Lager jeg med inventoryen, eller lager jeg... Du står ved siden av denne benken. Sløyden. Sløydbenken. Er det inn... Woodworker-benken da? Ikke er det inn eller inn? Artisan table står det ved. Skal du stå ved? Nei, inn har jeg ikke bygget. Har jeg muligheten til å bygge det inn, ja. Carpenter bench, torturers, work table, blacksmith. Ah! Hvor faen får vi det inn, ja, da? Furniture maker, er det inn? Ja, det er det, vet du. Jeg lar meg det inn, ja. Sånn er det artig sånn table, jeg. LVPR. Hoppå, altså. Det er når jeg adder noen dine. Ja. Åja, din PC er sånn, ja. Ja, riktig. Det vil jeg ikke ha, da. Burn the inventory. Jeg vil jo lage den gode gamle artige sånne tabelen her, for jeg er sikkert ikke noen forskjell på den. Kanskje bare Anna...
utseende, kanskje? Nei, jeg tror det har med at det ene tablet, det snapper... Ja, for det tablet her, det snapper ikke på plass. Men jeg har sett hvor det passer med. For det andre... Så skal jeg se inventøren om det er noe forskjell med ham da. Nå står det fortsatt 18 oppe her da. Ja, men gi faen i da. Hvis du bare trykker på og prøver å krefte da. Kanskje det resetter seg det der, vet du, etter restarten og sånt. Wood, torch og iron bar trenger jeg for å lage protected torch. Det er jo ikke den jeg skal ha. Jeg skal jo ha den nye torchen som står på bakken. Ja, standing torch der, ja. Men hvordan får jeg til å lage den? Hva er torch recipe torch? Det spørs på om det er noe av det som jeg har på bordet her, da. Ja, det kan godt være. Ok, så... Jeg må ha... Faen, altså. Vi blir en split. Så har jeg mye trevirke her, da, men... Så att det går an å... Det er 30 torches da. Nei, ha... Fine. Helvete, det er stolen. Hent godstolen. Jeg siger ned til en sjø. Ja, du gjør det, ja. Men dere torsene hiver jo ikke matter av vei her med deg. For at de kan bringe deg. Jeg vil se nå. Nei, jeg setter opp den torchen, den var jo faen ikke noe lenge, så jeg bruker å kaste sånne brekket torche. Den kunne jeg sette på bakken nå. Den brenner konstant. Bare lag det. Ja, den kan du skru av og på. Og den kan du ha satt på bakken? Mhm. Den ligger da, men... Det er en fin, billig ting du kan bruke til å... Bruks.
lager jeg jo noe standing torch. Ja, sånn ja. Er det sånne som står oppover trappa til meg du tenker, sikter på, eller? Jeg vet ikke, ja. Jeg vil ha de faklene som var her lengst, så at jeg kan sette dem ut uten at jeg trenger å bekymre meg for at de slukker på 10 minutter, liksom. Ja, det er sånne som du henger på veggen, det. Ja. Da må du lage det kraftigste torchene først, og så... Ja, de som brenner lengst, ja. Ja. Jeg vet det. Jeg holder på å lage det nå. For å henge opp i noen sånne her fakler litt rundt omkring, så jeg slipper å plage seg med å se ting. Dagen ferdig den, da har vi faen meg en par og tredje sånne fakler som vi setter opp faen i vold bort gjennom her, sånn at jeg slapp å... Lager som at jeg blir så jævlig bort her. Og begynner å bli lyst ut også, da. Ja. Åja. Oh, ja, nei. Legg merke til hvordan været har blitt nå. Jeg har lagt inn en mer sånn realistisk væregreier. Så hvis det er minusgrader der du der det regner, snør det. Snør det i stedet. Ah. Før så var det bare regn uansett. Sånn. Det skal bare til å se om det funker, altså hvis du oppdager det når du er ute på reise. Det viser at jeg springer opp i snøverdenen som er rett over basen min da, så skal jeg begynne å snø. Ja, hvis det er minusgrader, ja. Ja, det er noe. Men jeg gidder ikke å springe opp dit nå. Nå er jeg mer inne opp og springer og kakker tralla i kålen. Med metallklubba og lavlevela tralla, så er det sånn. Gå bort, kakk dem i øvel, spring tilbake til bas med palmen din i en retro-makeren og... Vi er på med nye. Ja, sånn, ja. Nå i starten, og ikke sant, så var jeg jo bort med en kokk. Ja. Det er vel en artsje jeg vil ikke ha, da. Ja, det var lett å slå deg til svima. Hva er dere to av meg?
Nei, det gjemmer jeg hele tiden, da. Til meg selv. Helt på å spring litt rundt omkring her. Her så. Hva var det du var? Level 2 var skjedd. Jeg må ha et par archer uansett. Jeg må ha meg flere Wheel of Pain, André. Stopp, altså. Med tanke på det at planen med er jo... Ja, masse, masse slaver og sånn, ja. Masse slaver er en underdrivelse. Jeg har et lasse. Litt av grunnen til at jeg har... Kokken er ferdig allerede. Ja, ah, riktig. Ja, og du sitter på feil side, du. Jeg står fortsatt 18 oppe i ruta der, Tom-Erik. Ja, men du må sikkert restarte serveren da. Ja, ja. Det spiller jo ingen rolle som... Nei da. Nei. Jeg er enig til det. Jeg tror hvis du gjør det samme med et annet item og dreier det ned der og gjør sånn, så kan det gjerne at det blir sånn der også. Å faen, så det jo mer de slåsstrollene er ut, jo mer XP får de. Buft. Jo mer de trollene der slåss, jo bedre blir jeg. Det er kjekt da. Sånn,
Her var det bare å bli ødelagt. Jeg er virkelig nødt til å fange noen igjen nå. Jeg kan ikke henge torsene på. Jeg kan henge en. Jeg må se en bort ifra en stein der. Her. Da skal jeg springe inn. Vet jeg liker å legge dem på bakken. Nei, har du våknet, dude? Bokken søver ennå. Slava som får lov å sove. Ja, ah, jeg er en av dem som står borte i campen her da. Jeg tror det er en av dem som har respawnet etter at jeg pelmet en av de andre inn i. Så bare å se. Så vet jeg at det er din stær jeg skal sikre på. Jesus, vi er helt fra, ja. Fint, ja. Hva er det plassen her da? Er det på sånn ressursjakt igjen? Nei, akkurat nå så er jeg på tur for å se om jeg finner meg. Finner meg en taskmaster. Hvordan raser må det være her?
såpass rasende, bare at oppgavene enten skal jeg taskmaster, eller så skal jeg alchemist, som er decent level. Fighter, fuck off! Fuck off, alle! Hvem da, alle? Carrier, fighter! Fighter. Det er jo bare fighterene på den campen her, jo. Ja, det er springerflokker, da. Hvilke vil du ikke land? Hva er du, da? Fighter er du, ja. Ok, Spuggies. Nei. Fighter, Blacksmith, Herbalist. Det er i gården, altså, at du leide av søvn. Taskmaster level 1? Hvorfor finner jeg bare level 1 taskmaster her, da? Jeg vet jo at det er... Det kan være høyere taskmaster her. Har du opp til kuk? Blackhand Captain. Oh, thank you. Archer. Fighter, Archer. Hva er du? Husker jeg ikke. Krenner, ja! Åja. Det trenger jeg. Bitches! Jeg skal ha med meg en trener nære. Au. For the black hand! Nei, klikker mot, man. Nå kan ikke den fyren der ta knekken på en gulota der nå. Nei, men det er krokodilla der i stand. Hvordan gulrot var det du kikket på nå, Tor? Det er en fyr der som jeg har lyst til å prøve å temme seg. Men så... Ja, hvis han begynner å slåss med en krokodille, så er det fort gjort at han... Det er det, ja. Mhm. Da må du... Da må Erik gå bort, finne Thor og gå bort og hjelpe henne å drepe den krokodilla. Ja, jeg tenker om jeg kan gjøre det. Nei, ja. Har du ikke med deg et sånt våpen, da? Jo, men det er enten valget til å tape... Eller vinne mot krokodilla og tape mot han, eller... Sånn, ja. Ja, ta. Kan du se. Men det er jo ganske enkelt. Hvis du gir meg 3 sekunder nå, så er jeg straks hjem, så skal jeg komme og teleporte bort, og så kan jeg...
Ja, men jeg kan hjelpe henne å ta krukken din her, så. Ja, ja, men det som er problemet, det er at duden vil angripe dere også. Hvis ja, den er men, klar opp. Jeg har jo slegge og tøv her nå, så jeg må få prøve meg på dere der for en gang skyld, ja. Jo, jo. Det er ikke. Jeg kan komme og ta det der. Ja. Men det som er problemet Ups. Er at hvis dere dreper han duden. Ja, det skal... Jeg kan prøve så, vi må se, ta det inn. Men du må ikke få noe aggro du har, Thor, for da må du løpe. Bare la meg få prøve å ta krokodiler først nå, så kan... Og så skal jeg stikke av deg. Åja. Hva faen? Åja, fakla, de slår seg på i det jeg kommer nærme nok til, eller? Ja, det skal vi se. Nå, oh, Tore, kan du prøve, for nå har jeg stokket av meg. Jeg bruker slegga, så ser du den lille streken over helsebarnet hennes. Når den er helt ned, så blir den nok fort. Streken er så tynn at jeg med er med bra siden sliter med å se. Ja, du tenker på en kroe barn, du. Ja, den bitte lille, tynne barn som... Åh, ja, den er jo... Han mister mer liv enn at den går ned. Nei, ikke hvis du forstår den blubber. Du må fjerne det andre våpnet ditt. Ja, det andre våpnet tøvet, det. Det ser ut som han der kommer til å løpe. Klubba, så er det lett for det, men bruker den metal-tusjeronen som den fikk av meg, så skal nå alt gå ned i løpet av ganske kort tid. For jeg springer jo nok faen meg ene retarden etter den andre, liksom plukker med meg og drømmer hjem. Ja. Kjem han nakenmor og skal hente klærne sin. Borti her, da. Bare trivelig igjen, takk jo. Start running now, or I won't ace reach to kill you. Sier det, altså? Ja, det er så mye folk som har lyst til å dreppe meg her, for jeg bare springer inn her. Jeg springer bare fra dem, så fordi at de flytter ikke seg mer enn bare så langt, liksom. Blacksmith, fighter. Det er garantert fighter. Jep, panne fighter. Du er taskmaster level 1. Og dreppe han, ja, så kanskje spåne en høyere level, da. Helvete, da. En der og tar deg, eller? Ja. Skal du drepe den, da? Prøve å finne en ny en? Nei, da. Faen, jeg fikk da ikke plukket opp alt det som jeg skulle ha, vet du. Han er foran her i... Faen, ass. Men det kan være en lur idé å ordne seg med noe bedre armor. Så at du tåler mer juling utenfor, for da er det lettere. Ja, men det som jeg har plukket under at jeg har... Felten om det er likere enn det jeg har hatt.
Det er du også. Nå stokker han også. Det her, er det krokodilerskjøtt? Åh. Faen da. Inventor. Ja. Krokodillekjøtt, hvor er den? Her står den her da. Ja, jeg ser at du står der, men har du plukket opp, eller? Nei. Du må jo bruke øksa på å hakke den opp. Før du får krokodillekjøtt. Men Tom Erik, nå er det akkurat krokodillekjøttet som er det av en bruder da. Oi. Jaha, da har jeg to ting som er såpass ødelagt at det... Og det er bare her? Ja, men jeg har ikke... Jeg har ikke... Hva heter det? Kapasitet til å reparere. Hva du mangler da? Mangler du noen ting da? Faen, han er i terrenget til meg altså. Han liker ikke det der. Ja, men jeg prøvde jo på det. Eller det vil si, jeg forsvaret jo meg så godt at... som jeg kunne. Med den daggeren. Ja, ta med deg det svære... våpenet og så... gjør hevn. Gud, jeg er... Denne NPC-en her tror jeg er en av de NPC-ene i spillet her som ikke går an mot dem. Jeg vet at han har lyst til å angripe av heller. Ja, såpass. Ja, fordi at hun fortalte meg noe som var litt genialt å vite. Hoppa du ut av serveren, Berk? Kan han krasj et? Ja. Flygrasj. Ja. Så det ene, det er et relik Hunter Turbon. Og det andre er Darfari Skin Chest Piece. Armor Burn Strange. Armor Burn Survival.
på, altså. Armor value 14 og 11. Item value, hva er det så? Armor value, ja. 14 og 11. Går det an å oppgradere dere? Relic Hunter, også? Hva faen var det for noe? Hæ? Hvem av dere var det som hostet av Karl Krapa sånn? Det var vel meg, ja, kanskje. Ja, da må jeg skru ned lyden din bitt litt. Ja. Sånn. Ingen alkemister på denne forbannede plassen her. Kanskje vi ikke har alkemister i gangen her. Kanskje vi har en annen tribe for å finne. Å, dæven, jeg har så mange altklokker. Da skal jeg finne senga jeg har funnet ut. Ja. Det er såpass trøtt, altså. Ja, det er ikke at jeg er trøtt, men... det vil si, jeg kjenner jeg er trøtt også, ja, men... held på å... får høverk. Åh. Det er ikke noe godt. Vondt i høvet, så ta en tablett og gå og legg det.